Hei og god morgen til deg fra soverommet mitt, der jeg har godt lys. Så her er altså morgenfjeset mitt. Jeg har jo vært oppe, fått litt kaffe, tatt med en dusj, og jeg har hatt på god hudpleie. Det har jeg på meg under solkremen med farge som jeg også har. Og når jeg er her nede, så har jeg kanskje ikke på meg så mye i ansiktet, men jeg sminker alltid øynene mine litt, for ellers så føler jeg at de forsvinner helt. Og nå så tenkte jeg at jeg skulle vise dere eye crayon, så da begynner jeg med fargen som heter Sandstone. Og som jeg har sagt før, så kan jo den fungere fint også som et alternativ til primeren, som vi ikke har lenger da. Du gjør bare sånn. Det viktige er at du har nok fukt på øynene fra før, altså at du bruker øyekrem. For hvis du har veldig tørr hud her, så er ikke det så bra. Dette her er første gangen jeg lager en video her, så jeg må bare sjekke at alt fungerer som det skal. Jeg har jo en sånn sminkespeil her, sånn at jeg kan gå bort og se ordentlig. Nå ser dere at det er lysnet litt her, så bare det med å bruke den alene gjør at du får et mer åpent blikk. Nå skal jeg ta den andre fargen. Kan jeg sminke det ene øyet først. Da tar jeg Burnt Copper, og den kan du velge om du vil bruke som 1 av 3 eller som 1 av 2. Og hvis du skal ta den som 1 av 2, da kan du legge den her ytterst, og så litt grann opp det som er globalen, sånn, så tar du bare fingeren og tar den utover. Pass på å ikke komme for høyt opp, men det skal ikke helt opp hit, men få denne her bua. Det ser bra ut der, der er nok. Nå skal jeg sminke det andre. Nå har jeg tatt på Sandstone på det øyet. Da har jeg tatt på Burnt Copper også på det øyet, sånn at øynene er like. Det neste jeg nå skal gjøre, det er at jeg skal bruke fargen som heter Mokka, fordi jeg har lyst til å markere øverste del av øynene litt mer. Så nå kan jeg bruke den som et alternativ til en eyeliner. Og husk at hvis du legger mørk eyeliner under øynene, så ser du veldig sminket ut. Du får tunge øyne, og du legger fokuset på disse her festlige under her, som vi kanskje ikke har så lyst til å gjøre. Det har jeg lyst til å gjøre i hvert fall. Så det jeg gjør nå, er at jeg legger den her. Sånn. Der er da den på den ene, og så legger jeg på den andre. Her. Dette nye stativet mitt, det er litt ustabilt, så det blir nesten svimmel av å se på det. Nå har jeg lagt mokka på begge to, men det er en ting til jeg har lyst til å gjøre. Jeg er nemlig vant til å bruke Mystical som eyeliner, så jeg skal gjøre det nå for å få litt grann mørkere, sånn som jeg, du vet, vi er vanedyr. Nå har jeg på Mystical på det øyet, men ikke på det øyet. Så da er det litt hvor mye markering du selv liker å bruke. Nå skal jeg ta den på i mitt eget speil på det andre øyet. Da har jeg tatt den på begge to. Og det neste jeg nå skal gjøre, det er at jeg skal ta på mascara. Først så bruker jeg Pure Lash Extender, og så Emani Mascara, som er min favoritt. Dette her det skal jeg ikke gjøre på video. Jeg skal gjøre det i sminkespeilet mitt. Da har jeg fått øyenvippa også. Det neste nå synes det er greit å ha. Det er litt mer markering på øyebryna, men jeg gjør ikke for mye ut av det. Det føler jeg ikke så veldig komfortabel med. Men denne her synes jeg er veldig fin da. Da gjør jeg bare sånn.
Husk nå da at jeg ikke ser så godt inni her. Jeg tror faktisk at jeg skal sette på pause og ta det i sminkespeilet, men det er sånn jeg gjør det. Men det er greit å ha godt lys. Og her ser du forskjellen på der og der. Ser du det? Da har jeg tatt på begge to med eyebrow gel i fargen medium brown. Når jeg av og til har lyst til å markere litt mer, så bruker jeg en av disse pennene. Det skal jeg vise nå. Jeg har noen videoer som ligger ute med det. Men jeg pleier på en måte å spare det til de gangene jeg vil ha litt mer da. Jeg synes det er litt kjekt. Så der er øynene. Det er egentlig en sånn basic. Jeg bruker jo, dette her er jo eye color crayons, men jeg bruker også mye bare de vanlige pudderskyggene. Men det som da er fint å gjøre hvis du ikke har en annen primer, det er å bruke eye crayon i sandstone under deg. Mens jeg er i gang, så skal jeg også vise dere hvordan dere kan ta den sminken her over til litt mer markert. Og da kan du bruke mokkafargen i eye crayon, eller en av de andre brune, der er jo mange walnut for eksempel. Og så gjør du sånn. Her, ute. Bare pass på så du ikke trykker ned vippene dine. Se der. Ser du forskjellen på den? Da har jeg tatt på den andre også, med mokka. Så til hud. Noe av det viktigste fremdeles når det er her og får litt mer farge, det er faktisk concealeren. Fordi at disse her mørke ringene under øynene, som er litt sånn rød og blå, de er ikke så veldig glad i. Så å liksom bare få på det, og kanskje et par sånne andre plasser, synes det gjør seg. Akkurat rundt nesa også. Beklager litt, det her stativet som er så lealaust. Det må jeg få fikse. Da har jeg tatt på concealeren. Og så nå når jeg har fått litt mer farge, og det må jeg si dere, jeg ligger ikke i direkte sollys, men jeg får en del farger når jeg er ute og svømmer, som gjør mye, og når jeg går rundt og bruk solfaktor 50, ta vare på huden. Jeg sier det til datteren min hele tiden, at hun kommer til å takke meg når hun er like gammel som meg. Nå har jeg gått opp til fargen som heter Golden Tan, så jeg bruker vanligvis latte Golden Glow akkurat på vinteren. Så dere ser at jeg har bare en refill her. Har jo screen da, det gjør så det, men det gikk litt fort i svingene jeg pakket dette her. Og pudder også har solfaktor. Selvbrunning, helt genialt å bruke, det bruker jeg også. Sånn. Det er alltid jeg gjør dette her når jeg bare skal ut nå på dagtid, men jeg kan gjøre det litt skikkelig nå. Dette her er en bronzer, den heter The Light jeg har. Og se her nå da, hvor mye mer farge jeg får. Så jeg har et langt hår her på. Sånn, kan også dra den litt ned der. Og så et øyeblikk, spray selvfølgelig, den er deilig å ha med seg med. Og så er det en ting med som mangler her, farge på leppene, det gjør seg. Det er det også kan gjøre seg her nå. Tester vi litt.
dette. Og så, nå har jeg vasket det i dag da, men når man da går på stranda, så er jo litt sånn beachhår helt greit da. Sånn. Har du truffet? Ja, håper det. Da håper jeg at du får en fin dag.